par endringer sin laget som tappte for Glimt på fredag. Inn har Moses Mama kommet for karantene, så da dyttes Ibrahim Ay da ut på vingebekken fra indreløperrollen. Hansro igjen, slår den godt inn, og der Nordheim nære, men det ikke over. Smeller i nettveggen fra Gard Simens da. Enormt trykk her. Der Ofkir mot Moses Mama. Første touchet sitter, avslutningen blir ikke god nok. Men Hamkamp kobler et lite grep. Garnås. Løftes opp mot Lene Olsen, som hadde en veldig fin kamp mot Rosenborg. Den ballen god. Karlsbakk tar skuttet. Et godt forsøk det. Kampene over nå. Dette selvfølgelig kamper de ser for seg å få med seg tre poeng i. Sørås ruller videre. Jonsson. Innlegget godt mot Kongsrud. Og da sitter han for Hamkam. Fra Vingebekk til Vingebekk. Og vips 1-0. Kommer ut på med trykk og glød de første 10 minuttene av Hamkam, og det betaler seg. En nydelig scoring da, fra høyre vingbekk til venstre vingbekk. Ja, det godt legg, henger opp der, og så det Hamkam. De frispiller seg nok en gang, og innlegget godt. Ruben Gabrielsen får ikke klarert, og der det 2. Det det. Den ballen inne. Hamkam har toblet. Ofkir claimer den scoringen. Ser ut at det han som graver den fram, uansett. 2 etter kvarteret her. Lillestrøm ut for å mobilisere. Men dette her en god åpning fra hjemmelaget. Ja, det godt spill i tillegg da. Trer seg gjennom. Får overtallet, godt legg inn bak, og så det Ruben Gabrielsen som på den først, men ikke godt nok krøkk da. Det. Ofkir på hele veien, gir seg ikke. Det vel han som får den inn der. Det definitivt Mohamed Ofkir sin scoring, og det hans første i 2024. Det hans første siden han kom til Hamkam. Fått en solid trøkk, men som du nevnte, går av for egen maskin, Snorre Strand Nilsen. Og her det Kåling. Snakke, legger skott opp mot Nordheim. Jonsgaard til Ofkir, flink til å gjøre seg selv spillbar. Ballen kjøres inn i feltet, og Moses Mama! 3-0 til Hamkam! De blåser over Lillestrøm her! Gæren for sesongen, Moses Mama oppe som toppskårer for Hamkam. Og hva det som skjer da? Det som skulle være en tett og jevn kamp, leder Hamkam 3-0 nå. Nok en gang da, så får de alt for mye tid, blir stående en hel haug med LSK-spillere inne i boksen der. Men genialt igjen av Hamkam som løser dette helt perfekt da. Inn til Ofkir. Står etter, vinner dueller, finner hverandre her. Nytt skudd, denne gangen fra Simenstad. Ibrahim Ay. Så det kontringsrom. Ofkir der. Mava der. Det 2 mot 2. God ball mot Mava som holder tempo i det. Flere melder seg på. Mava inn i banen. Trekker av! Det et godt forsøk fra Mava. Kongsrud. Og der det 4. Det går på nypolerte skinner
nå setter han inn nummer 4. De herjer hjemmelaget. Afkir til mot Smava. Det med seg Afkir igjen. De kombinerer glimrende. Avslutningen ikke god nok fra Afkir. De komfortable med å forsvare seg. Nordheim, men nå kan det glippe. Lene Olsen nektes av Sandberg. Felix Hva. Blåser den over. Det lite lyd her nå. Oppgir til Moses Mava. Trekker av Moses Mava og retur. Strand Nilsen. Det blir skivebom. Helt opp på bakre. Vinner den duellen. Der Sandberg. Det Lene Olsen nok en gang som med venstre fot. Så vi får en ny scoring da fra Gard Simens har på frispark. Rett i muren. Returen. Uff, for bra klem. Så kommer Mava inn for Udal. Håpar Lillestrøm. Og det gjør det ikke. Biopp som får hodet på den, men til side. Lyttes foran av Bjarnason. Afkir på vei gjennom. Kvelden enda ung. Og de tre poengene, de kommer til å bli på Hamar. Vegard Kongsro får det til banens beste. Og her kommer nummer 5, Bjarnason. Som på uanstrengt vis setter inn 5-0 helt stressfritt. Gnir det inn her, Hamkam.